Hei, så hyggelig du fant veien hit. Jeg heter Bjørn, og jeg IT-ansvarlig i Vest-Agder fylkeskommune. I løpet av dette kurset skal jeg vise deg hvordan du som lærer skal komme i gang med dine fag på IT-læring. Dette kurset består av fire deler. 1. Informere. Det handler om hvordan du på en enkel måte kan sjekke og gi tilgang til elevene til rett informasjon, og hvordan du kan legge inn kontaktinformasjonen din, sånn at elevene kan se den. 2. Publisere. Handler om hvordan du lager en struktur i faget, og hvordan du legger inn fagmateriale. Visste du forresten at du kan legge inn fagmateriale usynlig for elever, og når det klart, kan du vise det til alle elever samtidig? 3. Kommunisere. Her får du se hvordan du muliggjør diskusjon på fagoverfladen, og hvordan du kan ta kontakt til en eller flere elever. 4. Eksaminere. Prøver kan lages på utallige måter. Vi skal se på de to vanligste, og det som enklest å komme i gang med. Så, legg til kontaktinformasjon. Hvis du klikker på navnet ditt, øverst i høyre hjørne, og velger dine innstillinger, og deretter velger endre detaljer, så vil du få opp en side hvor du kan legge til kontaktinformasjon. For eksempel e-post, skulle du ha hjemmeside, telefon, bildet ditt, mobiltelefon, fødselsdato hvis det skulle være nødvendig, adresse, postnummer, beskrivelse. Det kan kanskje være greit å unnlade noen av disse her besøksadresser for eksempel, men i alle fall e-postadresse og kanskje mobiltelefon, hvis du vil at elevene skal kunne kontakte deg på den måten. Når du ferdig med det, klikker du lagre. Gi tilgang. Inne på ditt fag, i menyen til venstre, hvis ikke menyen er synlig, så kan du klikke på de to pilene under det ikonet av det hvite huset, ved siden av fag, for å skjule eller vise. Under her finner du deltakere. Her klikker du inn, og trykker på legg til, for å søke opp og legge til brukeren og deltakerne dine. Du kan også søke på fag, for å finne lettere fram. Det er lurt å dobbeltsjekke at alle deltakerne som ligger inne faktisk gjør det. Det er lett å glemme i farten. Det er også lurt å sjekke at de ligger inne med rett tilgang. Min rolle her er lærer i dette faget. Elevens rolle vil være elev. Det handler om hva de kan se for noe, og hva de kan endre på i faget. Når du legger til, så kan du velge tilgangsnivå. Det er to tilgangsnivåer tilgjengelige. Det er lærer, og det er elev. Du kan endre tilgangsnivået på et senere tidspunkt med å klikke på deltakeren og hukke den av i avhukningsboksen og velge rolle. Administrator og gjest er ikke nødvendig for deres bruk. Lærer og elev er de to dere skal bruke og konsentrere dere om. Du kan også gi tilgang til spesifikke mapper, og hver deltaker kan ha sin egne mapper under mappen, men dette skal vi forklare mer i del 2. Publisere. Det handler om hvordan du lager en struktur i faget, og hvordan du legger inn fagmateriale. Og her eksempel fagforsiden. Dette den første siden du og elevene dine ser, og de andre deltakerne i faget ditt. Her det lurt å legge ut info inn i og ned, for at elevene skal føle et mer samhold i faget. For eksempel hvis det noen hendelse, eller hvis elevene får noen oppfølgingsmål og gjøremål, så kan du dekke dem opp her på elevens side. Men hvis det noen nye hendelser i faget, så er det veldig lurt å
å legge ut. Det også i oppslag. Og for å legge til et oppslag, så klikker du på Legg til et oppslag. Deretter skriver du inn titel på oppslaget. Testoppslag, i dette tilfellet. Fyll inn informasjonen som du vil vise i oppslaget ditt. Inn på tekst. Du kan også velge om du skal publisere nå, eller på et annet tidspunkt, hvis det noe du vil at skal publiseres på morgenen på mandagen, for eksempel, eller på i helga, hvis du har behov for det, men du ikke tilgjengelig til å publisere det da, så kan du få den til å kan du få isolering til å publisere det for deg på den angitte datoen. Du kan også velge at man skal fjerne oppslaget på et annet tidspunkt, hvis det et oppslag som ikke lenger relevant etter en viss tidsperiode. Du kan velge kladd. Hvis du vil vise at dette ikke et fullstendig oppslag, så kan du huke av på kladd, og det vil dukke opp en kladd i parentes i merknad i titlen når du lager oppslaget. Du kan deaktivere kommentarer hvis du ikke ønsker at elevene skal kunne kommentere på oppslaget, og da huker du av på deaktiver kommentarer. Her kan vi skrive noe for det her. Hvis du vil legge til et bilde, så går du på Sett inn. Denne, det en rullegardinsmeny. Nå kan du velge Bilde. Hvis du allerede har bildet lagt opp, så kan du bruke det. Dette noen testbilder. Men du kan også laste opp og sette inn. Da finner du frem et bilde du allerede har på skrivebordet på maskinen din. Laste det opp og kan sette det inn i maskinen din. Det på isolering-kontoen. Etter du laster det opp og setter det inn, så vil det også bli laget en rask tilgjengelighet her, skulle du ha behov for å få tak i det på nytt igjen. Men alle bildene du vil ha opp fra skrivebordet, eller fra hvilken som helst plass på maskinen din, så velger du laste opp og sette inn. Du kan også legge til lydopptak og videoopptak, hvis du ønsker det. Disse blir tatt opp i sanntid, så hvis du har noe informasjon til elevene du ønsker å filme mens du selv forteller det, eller du bare ønsker å fortelle det via lyd, så kan du klikke på disse her, og du vil starte opp et lydopptaksprogram i It's Learning, som kan ta opp den informasjonen du vil ønske å gi dem via lyd. Teksten her kan du redigere. Du kan endre på teksten på større. Du kan ha veldig liten. Du kan ha medium, og du kan ha large hvis du vil. Noe som skal være stort. Du har også muligheten til å gjøre noe av det fet skrift. Kursiv og understreker som en vanlig Word. Der også en knapp for smilefjes. Her kan du sette inn de fleste som kjent fra tidligere MSN Messenger-applikasjonen, men mange forskjellige uttrykksikon som kan brukes for å forklare din mening med teksten. Når du ferdig, klikker du på Lagre, som finner seg i bunnen av tekstredigeringsfeltet. Da vil oppslaget komme opp under oppslagstavla. Her ser du også muligheten til å legge til kommentar til oppslaget. Hvis du ser en feil
eller du vil endre forklaret til ferdig, så klikker du inn på oppslaget. Vi har klikket på titlen på oppslaget. Og velger rediger eller slett ifra tannhjulet oppe på høyre side. På venstre side av faget ligger det en visningsmeny. Og som sagt, hvis den ikke vises, så er det denne pilen her som endrer på det. Her kan du legge til mappen og strukturere faget ditt på den måten som passer best for din fagplan. For å legge til mappen, klikker du på Legg til under mappen med fagnavnet, som i dette tilfellet er testfagvideo. Legg til. Her velger du mappe. Titelen på mappen. Her kan du legge til en beskrivelse av hva som finnes i mappen. Hvis ikke du vil at mappen skal være synlig for elevene enda, så kan du velge Nei på Aktiv. Du kan også velge Angi tidsrom som mappen skal være aktiv. Dette kan du endre til Ja på et senere tidspunkt. Jeg kan vise med å trykke Nei først og lagre. Du kan klikke på mappen, gå opp på tannhjulet, rediger og flytte over til aktiv ja. Da vil den mappen være aktiv for dine deltakere i faget. Hvis du velger tidsrom, så vil mappen bare være aktiv i det tidsrommet, frem til du eventuelt redigere når han skal være aktiv og sette han til ja, da vil han alltid være aktiv, eller nei, aldri være aktiv. Du vil fremdeles kunne se han og kunne redigere han hvis han sender på ikke aktiv, men dine deltakere og elevene vil ikke kunne se han. For å gi tilgang til deltakerne i mappen, så velger du den mappen du har laget, den du ønsker å gi tilgang til. Klikker på tannhjulet her oppe, velger tilgange. Da kan du velge hvem som skal kunne vise og delta i mappen. Hvem som skal kunne legge til nye elementer. Du kan også vise en oversikt over gjeldende tilgange, hvis du skulle være i tvil på hvem som har tilgang. Hvis vi skal legge til tilgang til noen deltakere, klikker vi inn på velg hvem som skal kunne vise og delta i mappen. Velge deltakeren med huk av, eventuelt velge her med navn for å velge alle, og klikke på Legg til. Når du ferdig med det, klikker du Lagre. Du kan også lage til bare en og en elev og deltaker, hvis du vil at du skal ha en mappe for hver elev. Da gir du bare tilgang til den eleven. Du kan også gi tilgang til en gruppe hvis det er et gruppeprosjekt. For å opprette en gruppe, klikker du enkelt på ikonet Gruppe på menyen til venstre. Deretter velger du Opprett og skriver en titel på gruppa. For eksempel Gruppe 1. Klikk Neste. Velg hvem som skal være med i gruppa.
på den lista av deltagere du har for å oppnå, du har lagt til alle deltagere du skal ha i ditt fag, som klikker fullføre. Nå det i deltagere med i gruppe nummer 1. Så kan du også legge til flere grupper. Du kan også ha alle dine deltagere i en hovedgruppe og legge til undergrupper som du deler disse her inn igjen i, hvis du ønsker det. Kommunisere. Meldinger. Meldingene dine. Det vises fra konvolutt-ikonet på menylinja ved siden av søkefeltet. Her vil alle dine siste meldinger som du har mottatt i det faget vises. Hvis du trykker på hjem og så på meldingen, så vil alle dine meldinger vises. For å sende en hurtigmelding til en deltaker, så klikker du på dette konvolutt-ikonet, klikker på ny, skriver navnet på mottakeren, for eksempel, mitt navn, men jeg kan ikke sende den til meg selv via denne her, så derfor får jeg ingen samsvar. Men du kan ta hvilken som helst andre personer som er deltaker i mappa di, deltaker i faget ditt, eller deltaker i et annet fag som du ikke har tilgang til, men alle som er tilgang på islearning kan du sende til herifra. Så skriver du emne på meldingen, og så skriver du brødteksten i meldingen, hvor du vil det skal stå. Husk at i hurtigmelding må du skrive navnet til mottakeren, og ikke bruke navnet. Når du da har fulgt ut alle disse tre, så kan du velge å trykke send. Da vil meldingen bli sendt til innboksen til den personen og deltakeren du sendte meldingen til. Inbox. Med å trykke på det ikonet, konvolutt-ikonet igjen, og velge inbox, vil du få opp hele meldingsinboksen din. Her vil alle meldingene dine være oppført i kronologisk visning fra nylig til nyligst til eldst. Her kan du filtrere alle meldingene med å velge faget du vil at kun de meldingene som er kommet fra deltakeren i det faget skal vises. For eksempel testfagvideo. Da har det kommet ingen meldinger her, men i ditt fag vil det kanskje være flere meldinger. Du kan også merke meldingen. Så kom inn med å velge en melding. Klikker på flere handlinger. Merke som lest. Merke som ulest. Hvis du vil huske på at du må lese den meldingen på et senere tidspunkt. Du kan også videre sende den til din egen e-post. Du kan flytte den til en inbox-mappe, eller du kan flytte den til en ny mappe hvis du ønsker det. Hvis du ønsker å ha et strukturert meldingsforhold til noen bestemte elever eller deltakere, så kan du flytte deres meldinger til en egen mappe, hvis du ønsker det. Hvis du vil skrive en tyngre melding til en deltaker, hvor du ønsker flere muligheter enn hvor du blir tilbudt via hurtigmeldingstjenesten, så velger du også meldinger og inbox. Her i inboxen velger du ny melding. Her kan du skrive brukernavnet til eleven. Du kan også søke opp eleven og deltakeren med å klikke på brukernavnet, personikonet med forståelseglass på. Her kan du også legge til flere med deltaker med å søke opp flere ganger, eller velge finn fag. Og deretter legge til alle deltakerne fra faget ditt, hvis du ønsker det, eller bare noen bestemte.
kan også sende blind kopi, hvis du ønsker at noen skal få en kopi av denne meldingen. Vanlige emne. Teksten. Her har du samme tekstredigeringsmuligheter som du har til oppslag. Altså muligheten til å, samtidig muligheten til å kunne sette inn bilder og andre innehold, sånn som lydopptak eller videoopptak. Du trenger ikke gjøre det på et oppslag, du kan gjøre det via meldingen. Så du kan sende et lydopptak til en bestemt elev, hvis den eleven sliter med å kunne lese det, for eksempel. Hvis du skal ha et dokument, eller et bilde som ikke passer seg å ha inn i tekstrammen, så kan du velge last opp fil, velge den, det dokumentet eller bildet som du ønsker å sende til dine deltakere. Lagre som kladd hvis du vil fullføre meldinger på et senere tidspunkt, eller velge send og sende det ut med en gang. Examinere. Her skal vi legge til en test. For å legge til en test, velger du i hvilken mappe du vil at denne testen skal befinne seg. Hvis du vil ha en strukturert, et strukturert oppsett på det. Klikke på legg til. Hvis du har en liten skjerm, så må den mest sannsynligvis scrolle ned. Men her under aktiviteter ligger det noe som heter test. Klikke på test, følg inn en titel på testen, skriv inn en introduksjon, her kan du også legge til, sette inn bilde, og gjøre teksten stor, og endre skrifttype, og fet skrift, kursiv og understreker. Du kan ha en tidsfrist på når denne prøven skal, testen skal være tilgjengelig. Om du vil at den skal være på et angitt tidspunkt, eller på slutten av en angitt dag. Du kan velge hvilken slags vurdering du vil ha at brukeren dine eller elevene dine skal kunne se når de ferdig med testen. Du kan velge om man obligatorisk eller ikke, og om man aktiv nå, eller et angitt tidsrom. Du kan også velge aktiv nei, og gjøre ferdig testen, og publisere testen sånn at når alt ferdig, så kan da, kun da får eleven tilgang til den. Du kan også velge et angitt tidsrom, hvis du vil at eleven skal få tilgang til den, på en dag du ikke er tilgjengelig og til stede. Etter du har skrevet inn dette her, så er det en arkfane som heter Alternative. Her kan du stille inn hvordan prøven skal foregå. Om det skal være trekk på feil svar, eller ufullstendige svar, eller uten trekk. Så at det er bare de riktige svarene som belønnes. Men det blir ikke trekk for feil. Kriterier for fullføring. Hvis du vil ha en prosentverdi de må oppnå for å kunne få fullført i fremdriftsrapporten. Og du kan vise spørsmål i vilkårlig rekkefølge. Du kan ha en bestemt spørsmålsnavigering, om det bare er fremover. Det vil si at de må svare på spørsmålet før de kan gå videre til neste. Fri navigering, de kan hoppe mellom spørsmålene som de selv ønsker. Eller du kan ha alle spørsmålene på en side. Dette er som sagt ikke anbefalt mange spørsmål, for det blir en veldig stor side. Antall tillatte forsøk, hvis du vil at de skal kunne forsøke på her flere ganger, hvis du mener at de trenger muligheten til å kunne prøve seg først en gang, og så eventuelt ta prøven på ordentlig etterpå. Du kan også ha tillatt tid på hvert forsøk,
Hvis du vil at de skal bruke kun 45 minutter på prøven, så kan du sette opp 45 minutter, eller eventuelt egendefinert. Ubegrenset er satt som standard, som det sier at når de åpner testen, så vil det ikke være noen tidsbegrensning på når de kan fullføre den utenom leveringstiden. Du kan vise besvarelse til deltaker etter hvert forsøk, hvis han har flere forsøk. Etter alle forsøk er ferdig. Aldri eller når læreren gir klarsignal. Det vil si at når du føler at du er i leset sett igjennom, og du vil at eleven skal kunne se hva han fikk på prøven, så kan du velge det selv, eller du kan få utlæring til å gjøre det for deg. Du kan bruke tilbakemelding i spørsmål, så det vil si at du vil vise tilbakemelding etter hvert spørsmål. For eksempel at dette var ikke rett og forskjellig. I alternativ, du kan vise tilbakemelding etter hvert alternativ. Eller du kan velge ingen tilbakemelding. Ingen tilbakemelding er satt som standard. Du kan også velge prøvemodus. Det vil si at du låser maskinen til at du kun kan åpne den prøven, og ingen andre lettleservinduer kan åpnes. Men merk at prøvemodus kan skape problemer med maskinen etter en prøve, og det er enklere å be IT-avdelingen sperre internett for alt annet enn it's learning for den angitte prøvetiden. Når du da er ferdig, du klikker lagre. Etter du klikker lagre, så får du opp muligheten til å kunne vise testen her nå, for å se hvordan den ser ut foreløpig. Legge til spørsmål, og administrere tilgangen til testen, hvem som kan ha muligheten til å kunne ta den. For eksempel hvis du bare vil ha at en elev skal kunne ta denne prøven, og noen andre elever skal ta en annen prøve, eller du vil at alle skal ta samme prøve. Men legg til spørsmål. Etter du klikker på den, så vil du få opp forskjellige typer spørsmål. Her har du enten eller, en flervalgsoppgave med flere alternativer, et kort svar, det vil si at det er en tekst som må fylles ut, flere svar, hvis det er flere enn ett riktig, åpent svar, som vil si at du kan ha en slags liten stiloppgave, der alt kan skrives inn. Liste. Det er også interaktivt med finn par, rekkefølge og klikkpunkt på bildet. Hvis du mener at hvis du har et fag som det passer inn i. Hvis du velger et spørsmål, en spørsmåltype, for eksempel enten eller, så vil du få opp angi spørsmålet. Og angi valg og merk riktig alternativ. Her merker du om det er riktig, eller om det er riktig. Så skriver du inn de forskjellige. For eksempel ja, nei, eller noen andre forskjellige svar og alternativer. Etter du er ferdig, så kan du velge hva slags poeng som det spørsmålet skal gi. Du kan velge lagre og bli ferdig med det spørsmålet. Hvis du skal legge til flere spørsmål, så kan du legge en lagre og legge til et nytt spørsmål av denne typen. Hvis du har planer om å ha flere typer forskjellige spørsmål i samme test, så må du velge lagre og deretter velge et nytt spørsmål. Legg til oppgave. Her kan vi også gå inn på legg til. Oppgave. Her kan du la deltakeren svare hver for seg eller i gruppe. Legg til titel på oppgaven. Teksten som oppgaven inneholder. For eksempel hvis du ber elevene svare på
noen bestemte spørsmål. Om det tidsfrist, om det obligatorisk, aktiv, ja eller nei, eller angi tidsrom. Du kan også legge til en fil, hvis du har et dokument eller et bilde som er viktig for prøven, så kan du legge det her, og da kan dine deltakere laste den ned når de tar oppgaven. Du kan også velge gruppe, og du kan velge faggruppe, lærerdefinert gruppe eller egen påmelding, hvis du vil ha en egen påmelding til oppgaven. Du kan også ha status med leveringsforsøk og manuell levering. Du kan også velge anonym levering, hvis du vil at du skal rette prøven uavhengig av hvem som har levert. Plageringskontroll. Hvis plageringer finner ut at det er mer enn så og så mange prosent som er likt til andre oppgaver eller til andre innleveringer, så vil det her slå ut. Og du kan bruke det i din vurdering. Her kan du også legge til hva slags type gradering av vurdering du vil bruke. Om du vil bruke 1-6, ABCD, godkjent, ikke godkjent, karakter, hele karakter, sett av lærer, eller ordnet av adferd, for eksempel, eller kommentert. Når du er ferdig, trykker du lagre, da det ikke er spørsmål som kan legges til på denne her. Da kan du administrere tilgangen til oppgaven. For eksempel samme som tidligere på alle andre, velg hvem som kan besvare, og hvem som kan rette. Du også kan ha mulighet til å kunne se en detaljert oversikt over gjeldende tilgangen. Da har vi kommet igjennom denne her introduksjonen til Tales Learning. Og hvis du lurer på noe, så kan du ta kontakt med administrasjonen eller din lokale IT-avdeling.